Leksjon 1. Arrangementsplanlegging. Hei Anna, har du reservert for arrangementet nå? Ikke ennå. Jeg lurte på om vi skulle ta med egen mat. Det er en god idé. Det kan spare penger og tillate oss å nyte våre favoritter. Nøyaktig. I tillegg kan vi gjøre det mer personlig med hjemmelagde retter. Ekte. Hva slags mat synes du vi bør ta med? Kanskje en blanding av forretter og desserter. Det dekker alle base. Flott plan. Jeg kan tilberede litt snacks mens du håndterer desserter. Høres perfekt ut. Har du noen spesifikke snacks i tankene? Jeg tenkte på å lage noen krydret nachos. De er alltid en hit. Leksjon 2. Utforske Thailand. Morgen, Anna. Har du tenkt på turen vår til Thailand? Ja. Jeg er så spent. Vi bør se på transportalternativer i Thailand. Definitivt. Jeg har hørt at tog kan være en vakker måte å reise på. Det ville vært fantastisk. Dessuten er det mer miljøvennlig. Ekte. Hva med busser? De forbinder ofte mindre byer godt. Busser er kjempebra. De kan også være budsjettvennlige. Nøyaktig. Har du tenkt på å leie en scooter? Jeg har. Det høres gøy ut, men sikkerhet er viktig. Absolutt. Vi bør også sjekke trafikkreglene før vi drar. Leksjon 3. Natureventyr. Hei Anna, jeg tenkte på å besøke innsjøen snart. Det høres fantastisk ut. Vi kunne til og med prøve litt fugletitting der. Ja. Det er så mange vakre fugler rundt innsjøer. Nøyaktig. Det er en fin måte å få kontakt med naturen på. Bør vi planlegge en dagstur? Absolutt. Vi kan pakke en piknik og nyte naturen. Det er en perfekt idé. Hva annet bør vi ta med? Kanskje en kikkert for fugletitting og et kamera for å fange øyeblikk. Flotte forslag. Jeg tar også med et teppe vi kan sitte på. Leksjon 4. Sunn frukt. Hei Anna, jeg leste om deilige frukter, spesielt epler og kiwi. Ja, jeg elsker begge. Visste du at de er fulle av næringsstoffer? Ja. Epler er gode for fiber, og kiwi er rik på vitamin C. Nøyaktig. Å spise en rekke frukter er så viktig for helsen vår. Visste du at omtrent 10% av næringsstoffene vi trenger kan komme fra frukt? Det er sant. De gir også farge og smak til måltidene våre. Hva er din favorittmåte å nyte frukt på? Jeg elsker å lage fruktsalater eller smoothies. De er forfriskende. Det er gode alternativer. Jeg liker dem også i yoghurt. Leksjon 5. Forsta innvirkning. Morgen, Anna, har du tenkt på hvordan noen ting må fjernes for vekst? Ja. Det er interessant hvordan endring kan være nødvendig for å komme videre.
Nøyaktig. Noen ganger kan det vi holder på å hindre vår fremgang. Høyre. Det er som å skape rom for nye muligheter i livet. Hva tror du er noen ting folk sliter med å gi slipp på? Ofte er det tidligere erfaringer eller negative påvirkninger som holder dem tilbake. Ja. Men å erkjenne dette er det første skrittet mot forbedring. Absolutt. Det krever mot å gjøre disse endringene. Definitivt. Men når vi først gjør det, kan det føre til en lysere fremtid. Leksjon 6. Sunn mat. Hei Anna, med fedme på vei oppover, er det viktig å styre matinntaket vårt. Absolutt. Dette betyr imidlertid ikke at vi skal sulte oss selv. Høyre. Det handler om moderasjon og å ta sunne valg. Nøyaktig. Å spise et balansert kosthold bidrar betydelig til vårt velvære. Hva tror du er noen enkle måter å opprettholde sunne matvaner på? Jeg tror at matlaging kan bidra til å unngå usunne valg i siste liten. Det er et godt tips. Å planlegge måltider på forhånd gjør en stor forskjell. Ja. Det er også viktig å inkludere mer frukt og grønnsaker. Definitivt. De er fulle av næringsstoffer og lite kalorier. Leksjon 7. Finne informasjon. Morgen, Anna. Jeg må finne informasjonsskranken på dette stedet. Ja, det er i første etasje nær inngangen. Perfekt. Er det lett å få øye på? Ja, den har et stort skilt, så du kan ikke gå glipp av det. Det er nyttig. Hva slags informasjon kan jeg få der? De gir kart, hendelsesplaner og generell assistanse. Stor. Jeg kommer definitivt innom. Har du brukt den før? Ja, det gjorde jeg da jeg besøkte første gang. De var veldig hjelpsomme. Det er godt å vite. Det er alltid hyggelig å ha støtte på nye steder. Leksjon 8. Sunn shopping. Hei Anna, jeg synes helsekostgangen skal ha det vi trenger. Du har rett. Det er et flott sted for næringsrike alternativer. Greit, la oss samle alt vi trenger til våre sunne måltider. Ja. Jeg tar litt fullkorn og nøtter. Perfekt. Jeg skal se etter litt frisk frukt og grønnsaker. Flott valg. Ferske råvarer er avgjørende for et balansert kosthold. Definitivt. Har du noen favoritter du vil ha med? Jeg elsker avokado og spinat, de er så allsidige. Gode valg. Jeg skal få noen bær til smoothies også. Leksjon 9. Kystliv. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på landsbyene rundt hele kysten. Ja, jeg elsker kystlandsbyer. De har en så unik sjarm. Ja. Oppdrett er også viktig i disse områdene, er det ikke? Nøyaktig. Det er interessant hvordan landbruket tilpasser seg kystmiljøer. Har du besøkt noen kjente kystlandsbyer?
Ja, jeg besøkte Nipai. Det var vakkert med fargerike hus. Jeg har hørt at Pai også er kjent for sin sjømat. Det er det. Ferske hummerruller det er et mest prove. Det høres deilig ut. Jeg vil gjerne oppleve det en dag. Leksjon 10, naturstier. Hei, Anna. Jeg hørte at det er en vakker sti i fjellene i nærheten. Ja, virkelig. Jeg elsker fotturer. Har du vært der ennå? Ikke ennå, men jeg er ivrig etter å utforske det. Hva liker du med fotturer? Jeg nyter den friske luften og den fantastiske utsikten fra toppen. Samme her. Det er en fin måte å få kontakt med naturen på. Nøyaktig. Dessuten er det en fantastisk treningsøkt. Foretrekker du å gå tur alene eller sammen med venner? Jeg liker begge. Vandring med venner kan være morsommere og motiverende. Ekte. Vi burde planlegge en tur sammen en gang. Leksjon 11, omfavne enkelhet. Hei, Anna. Virkelig? Hva har du lært så langt? Vel, det handler om å omfavne enkelhet og finne glede i de små tingene. Det høres forfriskende ut. Hvordan bruker du det i livet ditt? Jeg prøver å rydde opp i rommet mitt og fokusere på det som virkelig betyr noe. Det er en flott tilnærming. Det kan være befriende, ikke sant? Absolutt. Å leve hjelper meg rett og slett å sette pris på hverdagens øyeblikk. Jeg er enig. Har du funnet noen spesifikk praksis som hjelper? Ja, journalføring og meditasjon er veldig nyttig for meg. Det er fantastisk. Jeg har hørt mindfulness kan forbedre fokuset ditt også. Leksjon 12, gjennomtenkt gaver. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvordan antikviteter også er flotte gaver til venner der hjemme. Jeg er helt enig. De er unike og har et personlig preg. Nøyaktig. Hvilke typer antikviteter synes du er best for gaver? Vintage smykker er alltid en hit. Den har en tidløs appell. Det er sant. Og hva med pyntegjenstander? Ja. En vakker vase eller et innrammet antikktrykk kan lysne opp et hjem. Flotte ideer. Har du gitt noen antikke gaver i det siste? Jeg ga vennen min en vintage-kokebok. Hun elsket det. Det er en så gjennomtenkt gave. Jeg vedder på at det utløste litt nostalgi. Leksjon 13, reiseplaner. Hei, Anna. Jeg tenkte faktisk på en kort tur. Hva med deg? Det høres spennende ut. Jeg har også vurdert en ferie. Hvor vil du dra? Jeg tenker på å besøke fjellet for litt frisk luft. Flott valg. Jeg elsker fjellene. Noen spesifikke stier i tankene. Ja, det er en vakker sti jeg har hørt om. Den har fantastisk utsikt. Wow. Jeg vil gjerne vandre dit. Naturen forringer meg alltid. Samme her.
Reiser du vanligvis alene eller sammen med venner? Jeg foretrekker å gå med venner. Det gjorde opplevelsen morsommere. Jeg er enig. Å dele eventyr skaper uforglemmelige minner. Leksjon 14. Romoppgraderinger. Hei Anna, jeg sjekket om suite som er tilgjengelige for en ekstra kostnad. Det er interessant. Hvor mye vil det koste å oppgradere til en suite? Det er en ekstra $100 per natt. Synes du det er verdt det? Hvis det inkluderer flere fasiliteter, kan det være en god avtale. Nøyaktig. Et større rom med utsikt kan forbedre opplevelsen. Og noen ganger kommer suitene med gratis frokost også. Det er en fin fordel. Har du noen gang bodd i en suite? Ja, en gang. Den ekstra plassen var så avslappende. Jeg kan tenke meg. Det er fint å ha et eget område for å slappe av. Leksjon 15. Kreativ matlaging. Morgen, Anna. Jeg elsker å lage engasjerende innhold, dele oppskrifter og matstellingsteknikker. Det høres fantastisk ut. Jeg liker å lage mat og prøve nye oppskrifter også. Hva er din favoritt-type mat å utforske? Jeg elsker italiensk mat. Smakene er rike og beroligende. Italiensk er deilig. Har du en signaturrett? Ja, jeg lager en fantastisk hjemmelaget lasagne. Hva med deg? Jeg er flink til å lage vokte retter med ferske grønnsaker. Enorm. Steking holder smakene levende og spro. Nøyaktig. Det er raskt og sunt også. Leksjon 16. Tospråklige tegn. Hei Anna, jeg la merke til at skiltene er både på engelsk og det lokale språket. Godt å vite. Det gjør det enklere for reisende. Er det noen andre alternativer? Ja, noen steder tilbyr guidede turer på flere språk. Det er nyttig. Det lar alle forstå historien og kulturen. Nøyaktig. Det forbedrer også den generelle opplevelsen av å besøke et sted. Jeg setter pris på når steder er inkluderende på den maten. Jeg også. Det viser respekt for ulike kulturer og besøkende. Har du opplevd noen slike turer? Ja, jeg ble med på en kulturtur i Spania, og det var fantastisk. Leksjon 17. Avspenningsteknikker. Morgen, Anna. Jeg har utforsket gode måter å slappe av på. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid ønsket å finne effektive avspenningsteknikker. En av mine favoritter er yoga. Det beroliger virkelig sinnet og kroppen min. Jeg har hørt yoga er flott for å lindre stress. Jeg burde prøve det. Ja, det er også perfekt for fleksibilitet. Har du prøvd meditasjon? Ikke ennå, men jeg er nysgjerrig på det. Hvordan hjelper det? Det forbedrer fokus og hjelper til med å rense tankene dine. Du burde gi det en sjanse. Jeg vil. Jeg tror både yoga og meditasjon kan være til nytte for meg. Definitivt. La oss gå på en klasse sammen en gang for å begynne.
Leksjon 18. Arbeid sammen. Hei, Anna. Jeg synes det er viktig å se at vi jobber tettere med de tingene vi kan gjøre bedre sammen enn alene. Jeg er helt enig. Samarbeid kan føre til fantastiske resultater. Ja. Europa er sterkere når vi gjør det. Har du sett noen eksempler på det? Definitivt. Den europeiske union fremmer samarbeid mellom medlemslandene. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan samhold kan øke fremgangen. Og det fremmer kulturutveksling, noe som er berikende for alle involverte. Absolutt. Hvilke områder tror du vi kan forbedre oss på? Jeg tror vi kan fokusere mer på bærekraftig praksis og innovasjoner. Det er et godt poeng. Bærekraft er avgjørende for fremtiden vår. Leksjon 19. Motefunn. Hei, Anna. Hva med dette blomsterskjørtet? Det er søtt. Ja, det er herlig. Jeg liker veldig godt fargene. Jeg tror det ville se bra ut på deg. Skal du prøve den? Sikkert. Jeg elsker blomstermonstre, spesielt om våren. De lyser virkelig opp et antrekk. Hva ville du paret den med? Jeg ville sannsynligvis brukt en enkel hvit topp for å holde den balansert. Det høres ut som en perfekt match. Bruker du ofte skjørt? Ikke hele tiden, men jeg liker å bruke dem til spesielle anledninger. De kan være så allsidige. Du kan kle dem opp eller ned. Leksjon 20. Viktig å pakke. Morgen, Anna. Jeg synes 2 par sko burde være nok for en kort tur. Det høres fornuftig ut. Hva med toalettsaker? Burde jeg ta med min egen? Definitivt. Det er alltid godt å ha favorittproduktene dine for hånden. Ekte. Jeg kan ikke reise uten hudpleierrutinen min. Samme her. Det får meg til å føle meg mer komfortabel når jeg er borte. Jeg pakker vanligvis flasker i reisestørrelse for å spare plass. Det er en smart idé. Har du en pakkeliste? Ja, det hjelper meg å holde orden og ikke glemme noe. Jeg burde begynne å bruke en. Det ville gjøre pakkingen mindre stressende. Leksjon 21. Treningsinspirasjon. Hei, Anna. Jeg la merke til at du har muskler som din. Det er ganske attraktivt. Takk, John. Jeg jobber hardt for det. Har du noen råd? Ja. Konsistens er nøkkelen. Regelmessige treningsøkter utgjør en stor forskjell. Jeg er enig. Jeg fokuserer også på et balansert kosthold for å gi energi til treningsøktene mine. Det er viktig. Hvilke typer øvelser liker du best? Jeg elsker styrketrening og yoga. De utfyller hverandre godt. Utmerkede valg. Jeg burde prøve å legge til yoga i rutinen min. Du vil elske det. Det hjelper med fleksibilitet og avslappning. Høres perfekt ut. La oss motivere hverandre til å holde seg i form. Leksjon 22. Vennskapsstøtte. Morgen, Anna.
Det betyr mye for meg at jeg er heldig som har deg som en støttende venn. Forelelsen er gjensidig. Jeg setter også pris på oppmuntringen din. Det er flott å ha noen å dele utfordringer og suksesser med. Ja. Vi kan alltid lofte hverandre opp når det er vanskelig. Nøyaktig. Det skaper et sterkt bånd mellom oss. Og det er viktig å feire hverandres prestasjoner. Absolutt. Hurra for vennskapet vårt og alle de gode tidene vi har foran oss. La oss fortsette å støtte hverandre i varemeld. Jeg gleder meg. Sammen kan vi oppnå fantastiske ting. Leksjon 23, lokal innsikt. Hei Anna, er du kjent med området rundt her? Ja, jeg har bodd her en stund. Det er et fint sted. Det er flott å høre. Hvis jeg trenger hjelp, kan jeg be deg om hjelp? Selvfølgelig. Ikke bekymre deg, vi kan hjelpe deg med alt du trenger. Det setter jeg pris på. Noen favorittsteder du anbefaler? Definitivt. Det er en nydelig kafé med fantastiske bakverk i nærheten. Høres deilig ut. Hva er favorittbakverket ditt der? Jeg elsker deres mandelcroissant, den er så flassete og smoraktig. NAM. Det skal jeg prøve. Leksjon 24, sjeldne oppdagelser. Hei Anna, visste du at noen naturfenomener kan være ganske sjeldne og fascinerende? Det er virkelig fascinerende. Hva er noen eksempler? Vel, ting som selvlysende strender eller sjeldne blomsteroppblomstringer. Au. Jeg har alltid ønsket å se en selvlysende strand. Det er magisk. Vannet lyser om natten på grunn av bittesmå organismer. Det høres utrolig ut. Finnes den mange steder? Mest i tropiske strøk. Har du besøkt noen unike steder? Ja, jeg besøkte en nasjonalpark med fantastiske fossefall. Det er fantastisk. Fosser har en så beroligende effekt. Leksjon 25, daglig pendling. Hei Anna, hvordan kommer du deg vanligvis på jobb? Jeg tar bussen hver morgen. Det er praktisk for meg. Det er flott. Hvor lang er pendleturen din? Det tar vanligvis rundt 30 minutter, avhengig av trafikken. Ikke så verst. Liker du bussturene dine? Ja, jeg liker å høre på musikk eller lese under turen. Det høres avslappende ut. Jeg foretrekker å sykle til jobben. Ja, det er et sunt valg. Hvor lang tid tar det deg? Omtrent 20 minutter. Det er en fin måte å starte dagen min på. Leksjon 26, bevissthet om cybersikkerhet. Hei Anna, jeg sørget for å bruke sterke passord og aktivere tofaktorautentisering. Det er smart. Cybersikkerhet er så viktig i disse dager. Jeg er enig. Har du tatt noen tiltak for å beskytte nettkontoene dine? Ja, jeg oppdaterer passordene mine regelmessig og unngår å bruke det samme overalt.
Det er en god praksis. Det bidrar til å holde informasjonen din trygg. Nøyaktig. Jeg unngår også å dele personlig informasjon på sosiale medier. Veldig klokt. Det er enkelt for hackere å samle informasjon på den måten. Ja. Å holde seg informert om sikkerhetstrusler er også avgjørende. Absolutt. La oss fortsette å dele tips om hvordan du holder deg trygg på nettet. Leksjon 27, reisetips. Hei Anna, har du hørt om visum ved ankomst for turister? Ja, det har jeg. De kan være perfekte for spontane turer. Nøyaktig. Har du tenkt på å reise et sted som tilbyr det? Jeg vurderer et besøk til noen FA-land i Sørøst-Asia. Det høres fantastisk ut. Hvilke land er på listen din? Thailand og Malaysia er på topp. De har vakre landskap. Begge er fantastiske valg. Har du sjekket visumkravene? Ja, det gjorde jeg. Det er flott at de tillater enkel inngang for turister. Absolutt. Det gjør det mye mer praktisk å reise. Leksjon 28, finne riktig bag. Morgen, Anna. Jeg vil ha en belteveske som kan inneholde telefonen, lommeboken og nøklene. Det er praktisk. Har du funnet noen du liker? Jeg så noen på nettet, men jeg er ikke sikker på størrelsen. Det er viktig å ha en som passer til alt uten å være klumpete. Nøyaktig. Jeg vil ha noe stilig, men funksjonelt. Har du vurdert farger? En nøytral nyanse kan matche alt. God idé. Jeg tenkte på svart eller marineblatt. Det er klassiske valg. Foretrekker du crossbody eller midjestil? Jeg tror en crossbody ville vært mer behagelig for meg. Leksjon 29, historier fra fortiden. Hei Anna, alt var så annerledes da hun var ung. Å høre på henne var som å få historien til livet. Jeg elsker slike historier. De gir oss innsikt i fortiden. Absolutt. Det er fascinerende å høre om endringene over tid. Hva var den mest interessante historien du hørte fra henne? Hun snakker om å leve uten teknologi. Det var et enklere liv. Det er så spennende. Jeg kan ikke forestille meg liv uten smarttelefoner. Høyre. Det er utrolig hvor mye livene våre har utviklet seg. Jeg synes vi bør dokumentere disse historiene for fremtidige generasjoner. Leksjon 30, historisk innsikt. Morgen, Anna. Visste du at dette stedet ble levert fra en betydelig historisk begivenhet? Virkelig? Hva handlet det om? Den var helt og holdent viet til å redde unionen uten krig. Fascinerende. Hvordan klarte de det? De brukte diplomatisk innsats for å løse spenningene. Det er imponerende. Kommunikasjon er nøkkelen i konfliktløsning. Nøyaktig. Opprørsagenter var i byen på den tiden. Wow. Det Emma har vært en spent stemning.
Ja, men det viser fredens makt over vold. Leksjon 31, beslutningstaking. Hei, Anna, som overordnet leder, hva synes du om denne situasjonen? Jeg er enig. Å bringe inn en høyere myndighet kan bidra til å løse problemene. Ja, noen ganger er et utenforstående perspektiv uvurderlig. Nøyaktig. Det kan gi fersk innsikt og løsninger. Hvilke egenskaper bør vi se etter i denne autoriteten? De bør ha erfaring og gode resultater innen konfliktløsning. Jeg er helt enig. Det er avgjørende for å få tillit i teamet. Absolutt. En respektert figur kan forene og motivere laget. La oss brainstorme noen kandidater før vårt neste møte. Leksjon 32, universitetsvalg. Hei, Anna, har du hørt om University of Guelph? Ja. Det er kjent for sine sterke programmer innen landbruk og miljøvitenskap. Høyre. Hva med University of Waterloo? Det er også en flott skole, spesielt for ingeniørfag og informatikk. Absolutt. Jeg har også hørt gode ting om Wilfrid Laurier University. Ja, de har et fantastisk forretningsprogram og et pulserende campusliv. Hvilken ville du vurdert hvis du skulle velge? Jeg tror jeg ville lene meg mot Waterloo for samarbeidsmuligheter. Det er et smart valg. Praktisk erfaring er uvurderlig. Leksjon 33, håndtere stress. Morgen, Anna. Jeg har prøvd dype åndedrag og positiv selvsnakk for å håndtere stress. Det er flott. Disse teknikkene kan virkelig bidra til å roe sinnet. Det skal jeg prøve. Hva annet kan jeg gjøre for å føle meg mer avslappet? Du kan prøve meditasjon. Det er utmerket for oppmerksomhet og klarhet. Jeg har hørt om det. Hvordan begynner du å meditere? Bare finn en rolig plass, sitt komfortabelt og fokuser på pusten din. Høres enkelt nok ut. Mediterer du regelmessig? Ja, jeg prøver å meditere noen minutter hver dag. Jeg burde legge det til rutinen min. Noen andre tips? Leksjon 34, The Temptation a Dark Chocolate. Hei, Anna. Jeg kunne ikke motstå å få litt mørk sjokolade for en godbit. Hei John, mørk sjokolade er et så herlig valg. Hva fikk deg til å velge det? Jeg elsker den rike smaken og helsefordelene den gir. Det er sant. Mørk sjokolade er fullpakket med antioksidanter. Har du et favorittmerke? Ja, jeg liker merker som bruker høyt kakaoinnhold, rundt 70% eller mer. Det er et godt valg. Det forsterker virkelig smaken. Hvordan liker du det vanligvis? Jeg liker å nyte det sakte, noen ganger sammen med nøtter eller frukt. Det høres deilig ut. Har du noen gang prøvd å bruke mørk sjokolade i oppskrifter? Jeg har. Det gir en fantastisk dybde til brownies og kaker.